Det var en hyggelig liten låt, Anders, her. Og jeg fikk plutselig sånn multiorgasme. Gjorde det? Multiorgasme, ja. Dagblad sier det nemlig at norske menn går på kurs for å få multiorgasmer. Hva sier du til, Anders? Jeg synes de mennene utrolig patetiske, ja. Altså, for det? Ja. Nei, altså, hva som feiler folk, finner man ikke ut av noen ting lenger selv. Må du ha kurs, snart må du ha kurs for å gå drite og spise og... Jeg skylder på Apple-produkter. Ja, det... Ja. Det, altså, det jo helt dumme, det finnes en app for deg, gjør det ikke det? Jo. Det, men jeg bare, ting er blitt gjort så enkelt for folk at folk skjønner ikke det at hvis du faktisk leter litt der nede og tar litt på deg selv og eventuelt puller noen... Så kan du finne eventuelt, ut... Eventuelt, men bare eventuelt. Må ikke. Bare. Må ikke. Men hvis du eventuelt Nei, gjør det. Det er eventuelt hvis du får noe, det er vel det egentlig det går i. Men ah, okay. Det er ikke alle like kanskje. Heldige som deg å ha stor kuk. Nei, det er... Sånn, så... de har vi med lidenhet, men... Det er helt riktig. Men det jeg mener, så er jo det at de faktisk finner ut litt hva de liker og sånne ting. Å gå på et kurs for å lære seg for multiorgasme, det er... Jeg tror ikke ja, det men altså, er det så hørte en kurs som ble avlyst fordi ingen kom, men er det sånn at, men er det sånn at de sitter i ring og så driver de og holder på liksom? Herregud. Altså, æsj. Du fanns er disgusting, eventuelt. Eller han kaller leikering her på Østland. Kom på kjeksen. Den siste som kommer med å spise kjeksen. Nei. Eller ringspill, den hiver han på. Nei, men altså, for å si det sånn, det høres litt merkelig ut å ha kurs i multiorgasme, når, vel å merke, jeg vil også vite hvordan de definerer multiorgasme. Er det da mellom hver halvtime, eller? Jeg kan også pitte nå, for at du kan sprute konstant nok til å isolere hele veggen, vet du. Ja. Ja. Såpass, ja. Det er jo faktisk både teoretisk og vitenskapelig umulig. Å nei, det er helt umulig. Å sprute en hel vegg full av sæd. Ja, det høres litt... Hallo, har du ikke sett pornofilmer? Ja. Ingenting. Det kalles det farin og vatten. Ja, det er sånn. Farin og vatten. Det er derfor damen er så utrolig glad i det som blir sprutet på veggen. Ja. Det er søtt og godt. Ja. Nei, jeg vet ikke. Men jeg synes det er litt merkelig. Ja. Multi på egne rygg. Egne erogene zoner. Vet du hva det betyr? De lærer seg å fingre seg selv inn. Det måtte være noe sånn disgusting. Altså, hva er det som feiler folk? Må folk være så ekle og patetiske? Kan ikke de bare finne ut av ting selv og slutte å være så jævla? Altså, folk må hjelpe til alt. Det er sånn at det er danskurs i å drite skikkelig nettopp på TV. Jeg faktisk skulle pisse skikkelig. Ja, det kommer tilbake til, faktisk. Ja, pissing kommer tilbake til, men du måtte sitte rak i ryggen og bare sånn her, fikk du ikke kabel skikkelig ut og sånn. Altså, kanskje folk får lov til å finne ut av noen ting selv lenger. Det er bare sånn, what? Nei, men det er det jeg sier. Jeg skylder på Apple-produkter. Apple-produkter, det er gjort så enkelt at det er, og intuitivt at det er liksom... Du skal jo ikke kunne noe om det, hele tatt. En ting er at sånne der damer i 45 pluss går på sånn orgasmekurs som en del av denne selvrealiseringen sin, som det er noe de gjør i sammenheng, når de for så vidt også går på dans i kurs i afrikansk dans, og går på keramikkurs, og begynner å sy et eller annet, eller strikke et eller annet litt frekt. Du kan faktisk bare skrive det for overgangsalderen. Ja, og begynner å lese 50 Shades of Grey. Så har de også begynt sånn, ja, og det som skal jeg si, skal menn begynne med det også, altså, kom igjen, så patetisk. Vi har jo disse metroseksuelle mannene, og det er ikke greit på agurkebehandling og... Nei, det er liksom, sånne liten miniatyrhund de går rundt med, og væske de begynt med, og... Det er så jævlig patetisk. It's not a purse, it's a man purse. Det er liksom, det er sånn, men det er liksom det verste er liksom at når liksom sånne, når folk som Jon Karev og sånne, så er fotballspillere og sånn, de begynner å designe sine egne håndvesker. Herregud. Og liksom sånn, og begynner å... Hva skjedde? Hvor gammel bag? Ja, og begynner å... Ja, det er en liten PC-bag, bare slenger noe skulderen for ja. Det to rommene, så får du plass til alt det du skal ha. Ja, og liksom, og begynner å blogge om hvordan du skal klippe den der miniatyrhunden og sånne ting. Nei, vet du hva, altså... Da likte jeg hele god gamle Dan Hagen, husker du han? Ja, Dan. Han spilte på baskelaget i Nordspanien der. Ja. Han skrek krøller i fanen, sånn større enn gitarristen Queen Brian May. Han hadde
var... egen metal-selskap. Mm. Ja, det var gutten sin. Han og... Det var de gode gamle dager. Han og Kjetil Rekdal og gutter, så liksom... det liksom ikke noe... Kjetil Rekdal, så bare på... Eller Winnie på... Jones og... Ja. Du kan ikke si Kjetil Rekdal og Winnie Jones i sammensetning. Neida, du kan ikke det, men... Altså, jeg har sett Jan Åge Fjørtoft og Kjetil Rekdal drive og synge «Vi skal gjøre alt for Norge», og det ser så pusepaktig at det er... Eller Winnie Jones bare kommer kjøttøks og mer av det hele. Ja, han kan bare stirre i mikrofonen og se sangen allerede ferdig, liksom. Ja, nei, men det liksom... Det er forskjell på han og så Kjetil Rekdal som på felt om sommeren, som bretter opp shortsen. Det, han gjør ikke det fordi at han metroseksuell, for å si det sånn, fordi at han vet ikke bedre. Jeg likte Paul Gascoigne, jeg fyller for han, men han var virkelig sitt S, så var han god. Jeg husker bare en gang, så alle på laget hadde fått Armani-dress, og så kommer Paul Gascoigne og bare klipper kortbuks og kortarmer. Ja. Det stod for meg så respekt. Ja, han var det fuck you very much. Ja. Ja, der er ikke en hel tusenlapp, bare for at han skulle leke med saks. På nettet sammen. Ja, og nydelig. Han var en århundres bilder. Ja. Da tror jeg Armani ble veldig, veldig glad. Ja, men det er liksom... Armani fikk bedre reklame for det der støtt. Ja, alle visste hva Armani var for noe etter. Mm. Ja, det tror jeg. Mm. Ja, men dette blir litt sånn, det blir litt sånn sånn der, det er litt sånn der, jeg trenger hjelp og veiling til alt fuckings mulig. Altså, du må klare å ta tak i deg selv og finne ut av de ting, altså. Ja, altså... Det er litt sånn der, du kan ikke få veiledning i alt. Det er ikke sånn livet skal være, rett og slett. Ja, nei, det er helt riktig. Du skal liksom finne ut tingene selv. Også. Meningen, ja. Men en ting jeg helt skjønner liksom, det som de skriver der, bare det, på egne erogene zoner. Hvor mange erogene zoner har vi egentlig? Det er rassende. Det er forskjell fra person til person, antageligvis. Det er anus. Folk kjenner jo å føle at øreflippen en erogen zone, og... Du tar på en spesiell måte, egentlig. Altså, egentlig... Det er vel egentlig forskjellig. Sånn teknisk sett så har vi egentlig like mange erogene zoner som et kvinnfolk utenom, selvfølgelig, de forskjellene som en... Men til og med Rune Rudberg drev og definerte en ganske erogen zone ganske gryd og tegnet. Det er virkelig ikke behov for det. Når det kom ut på nettet at han ble sugt av en dame samtidig som han hadde en dildo i rassen, det var jo... Det trengte vi ikke å se, jeg er enig med deg i det. Vi hadde ikke noe stort behov for det, men... Nei, vi hadde ikke stort behov for det, men han definerte vel på å si en erogen zone, for å si det sånn. Så, kanskje han prøvde å si at du ikke er mann før du har hatt en dildo i revet? Nei. Jeg bare husker at vi begynte å diskutere dette her på en julemiddag hjemme hos oss. Faktisk første juledagen og stand på det. Og selvfølgelig har min store bror måtte finne et bilde av dette her. Det er familiejula hjemme hos oss. Måtte finne frem bildet, ja. Så alle fikk, alle, PC-en var sett på rundgang, så alle kunne se Rudberg med dildo i revet. Så liksom, hele juli de bestod av dildo og buttplugs. Så det brenner seg fast for myndighet. Så min familie er kanskje ikke helt som alle andre familier, men det som gjør at det kanskje har fått en kulturforskjell når jeg skal banne familie for mye der. Så det brenner seg fast på hjernen din. Du kan ikke la være å se Rune Rudberg. Nei, det er derfor akkurat du må minne meg på dildo godt opp i rassen, og så har han det salige blikket sitt. Men det verste av alt er at hun er ikke så stygg. Det er faktisk det verste av alt, at den gamle fyren er klar å skaffe seg all slags unge damer, det er... Og en ting, å skaffe seg unge damer, vi får liksom tid til å stikke en dildo opp i rassen på han, mens de suger henne i tillegg. Altså, det er hva folk gir mellom sine fire vegger, skal jeg si, på soverommet. Har du sine to bæren? Eller whatever. Det er... Ja, men det er greit nok, men at hvordan han har draget på det utgangspunktet, det er det jeg mener. Fyren har vært veldig kjent innenfor musikkbransjen i mange, mange år. Du kan komme langt på å si at du er musiker, skal jeg love deg. Han trenger ikke å si det, det er mange som vet det. Kommer han langt med å si det er politiker i hvert fall, da får du i hvert fall ikke noen blowjob. Ja, det skal jeg love deg, da får du... Det... Abiter i som bare faen. Det kan jo godt hende at hun, frøken Hagen, gjør... Ja, men folkens, altså, nå må dere faen meg begynne å få litt håp overleppen og slutte med dette metroseksuelle, patetiske opplegg. Og skal ha kurs i alt mulig. Altså, dere skulle vært sendt en uke på Hardangervidden med Lars Bonheim. Skulle han faen meg lært dere å ta vare på dere selv. Faen for en gjeng. Og hvis dere vet, Anna, bare kjør de opp i jipen sin og slipper de av dere og sier Hadde! Jeg skal ikke snakke om ting oppe i rassen eller Lars Bonheim. Men nei, det tror ikke vi kjører Bad Religion med Stranger Than Fiction.